Eller at jeg slinger arm. Og i stuen som var dekket av den hvite julesnø, satt han gamle mor og gomle på sitt siste stykke. Gjennom frosne sprukne ruter tittet julestjerner inn, og de salte juletårer og de gamle skamle kinn. Og i druen der det rullet, i den siste tyrikvis, satt han gamle far og drømte om en fornums julegris. Bare armod var å spore på de gamles julebord. All den julemat de eide var myggen fleskes mor. Og i kaken lyste lampen som den mykle visker i byen, der den brente sine siste tårer juleparafin. Alt som hørtes denne julekveld av julevid og låt, var de gamle såre julehull som julesyn og gråt. Over skogen ruget freden, kun en dum papp satt og svor, i et julenek som viste seg å være fra i fjor. Nå skjer det et lite paradigmeskifte her. Hva har du kona til? Da med ett av dumme bjeller sklang det julenek. De ble dummere og dummere, men sier så til slutt. Og på stien opp til stue høres muntre juletrinn, her på banken ved på døren. Det er noen som vil inn, men det var nok ikke julenissen som en skulle tro. For i døren full av julen og julestemning sto en person i pels, amerikakoffert, briller og sigar. Som et julehull i halsen mens han mumlet mor og far. Det var eldste sønn i huset, og familien sorte på. Han som ingen hadde hørt ifra på 24 år. Og nå sto han der og julesang en julemelodi, mens han åpnet julekofferten med julegaveri. Det var juletre med julelys og julegrøt med fett. Og de gamle lo og koste seg og gråt en julesvett. Og de før omtalte juletåret sylte gang på gang, da de begge fikk et sett med nye tenner i. Og mens julenatten sendte seg med froldom og mystikk, og med juleglede, julelys og juleromantikk, lar julesangen slutte om de gamles julekvelder. For det gikk akkurat som vi ventet, det ble jul allikevel. Og med et barn så sult og se alle med sånn hender ved det der, så ble det litt sånne omvekker øyne. Lai, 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 lai,
med frostpenn og hare.